President, kreft en folkesykdom som rammer om lag 1 av 3 i løpet av livet. Dermed så kan den ramme oss alle, og den rammer oss alle, både som for noen pasient, for mange som pårørende, eller bekjent av folk som blir kreftsyke. Den rammer selvfølgelig mest i de eldste aldersgrupper, men den rammer altså vilkårlig helt ned til spedbarnsalderen. Behandlingstilbudet til kreftpasienter på mange områder i verdensklasse. Det skal vi huske å ta med oss, fordi det mange gode behandlingstilbud. Men på andre områder så avdekkes det ofte betydelig svikt. Dette, sammen med det at vi faktisk har mer kreft, det kommer til å øke, hovedgrunnen til at vi har fremmet dette forslaget om en forsterket innsats mot kreft. Den forrige regjeringen, Bondevik II-regjeringen, etablerte en kreftstrategi for 6 år siden, men det å bare videreføre den kreftstrategien som ble laget den gangen, ikke etter vår mening tilstrekkelig. Derfor har vi 19 ulike forslag i dette dokumentet. Og I denne salen hører jeg av og til diskusjoner som ender opp sånn, men hvorfor gjorde dere ikke noe med dette når dere satt i regjering? Og da har jeg lyst til å si, vi laget en strategi da. Vi ser at det trengs fornyelse. Politikken utvikler seg alltid, derfor nye forslag. De 19 konkrete tiltakene skal bidra til 3 ting. De skal sikre bedre kvalitet i diagnostikk og behandling, slik at flere kan reddes. De skal sikre at nye behandlingsformer utvikles og tas i bruk, og det skal bidra til forebygging av kreftforekomst. Alt dette viktig. Og selvfølgelig det viktig med den lindrende behandlingen på sluttfasen, når vi vet at vi ikke kan gjøre mer. På dette området, som på ganske mange andre medisinske områder, så har vi et rivende utvikling av nye behandlingsmetoder. Det gir pasientene nytt håp. Det gir oss nye muligheter til å kurere og redde flere som rammes av kreft. Og av og til så utfordrer dette oss med den prioriteringsdebatten vi har, for noen ganger kan det være dyrt i begynnelsen. Men det ikke gitt at alle nye behandlingsformer først og fremst skal ses på som en utgift, men som en investering i helse og livskvalitet. Og ofte det sånn at ny behandling etter hvert blir mer og mer kostnadseffektiv, selv om den utprøvende fasen, startfasen, alltid dyr. Jeg var i Memphis i begynnelsen av påsken, med NATO-parlamentarikerforsamling. Blant de tingene vi gjorde der som ikke hadde noe som helst med sikkerhetspolitikk, var å besøke et av de mest verdensledende barnekreftssykehusene som finnes. St. Jude's, som altså baserer hoveddelen av sin finansiering på innsamlede midler. 70% av budsjettet kommer derfra, en hel del på forskningsmidler, nesten ingenting på forsikringspenger. Hovedfokuset deres å jobbe med de barn og unge kreftformene hvor man ikke har gode nok behandlingsprotokoller og hvor de lokale sykehusene ikke kan hjelpe. Det rørende å være på sånne institusjoner, fordi at barn rører kanskje mer enn mange andre grupper når de syke. Men jeg har også lyst til å si at til den institusjonen som da står bak, den frivillige organisasjonen som samler inn penger, samlet altså i fjor inn over $700 millioner til å drive det sykehuset på 20 avleggere rundt omkring i en del tredje verdensland for å drive med kreftbehandling. Det sier også noe om hvor sterkt opplevelse det hos folk at de skal gjøre noe med kreftsaken og få til behandling. Men de viser også til at veldig mye av den nye behandlingen de la frem var kostnadseffektiv, og de gjør det på non-for-profit-nivå, sånn at de legger alle protokoller ut, de bidrar til å løfte det videre, og bidrar også til å lage nye typer medisiner. Jeg synes det viktig å ta dette med, for når vi skal diskutere prioriteringer, og det skal vi gjøre, så må ikke prioriteringer bli et enkelt regnestykke om prisen på et liv, eller hvor mye ting koster. Og av og til føler jeg at i sånne debatter så det fordi vi ser at noe dyrt nå, så skal ikke vi ha det for det så vanskelig å ta det inn, men sannheten at det kan være den rette veien til de billige og mye bedre løsningene i fremtiden. Da det også mulig å prioritere på andre måter. Høyre har gjort en prioritering. Vi blant de partiene som har fått kjeft fordi vi ikke ville ha en tannhelsereform hvor alle skal få billigere tannbehandling eller helst gratis tannbehandling over 67, fordi vi tror det reduserer muligheten vår for å behandle de mest alvorlige syke.
Innstillingen viser jo at det er en bred politisk enighet om at vi skal ha en forsterket innsats mot kreft, men det er altså ulike politiske syn på hvordan vi sikrer bedre helsetjenester, og det reflekteres også i denne innstillingen. Og så venter jeg enda på den saken hvor egentlig regjeringspartiene tør å gjøre noe annet enn å bare sende sakene videre til regjeringen til videre arbeid. Det kan jo være at å vise vilje til å løfte noe burde snart bli et ønske fra stortingsflertallet. Det ideelle er selvfølgelig å forebygge kreft, og mange generelle leveregler gjør det mindre sannsynlig at du får kreft, selv om det også er omdiskutert hvor mye sånne generelle folkehelsetiltak faktisk bidrar. Den andre tingen som er viktig, det er at det er mulig å finne ut av om du er kreftsyk på et tidlig tidspunkt. Screening har en stor betydning. Masseundersøkelser kan være en viktig måte å oppdage kreft på tidligere, og bidra til å redde langt flere. Det skaper selvfølgelig også dilemmaer knyttet til knappe helseressurser, på at vi bruker det på mange friske, og at det kan være falske positive funn. Derfor er det viktig at vi har en god diskusjon når vi innfører screening, men vi mener altså at tiden er inne for å gjennomføre screening på tarmkreft, som i dag er meget utbredt. 3400 rammes hvert år, 1575 dør hvert år av tarmkreft i Norge. Og vi vet at spredningen skjer, når den først har skjedd, er dette en av de helseformene som er vanskelig, eller de kreftformene som er vanskelig å behandle og fjerne. 300 liv kunne vært spart hvis det som Kunnskapssenteret for helsetjenester mener er realistisk, at 20% kunne da fått tidligere oppdaget og bli behandlet på et tidspunkt hvor du kan kureres. Derfor har vi foreslått et pilotprosjekt. Jeg registrerer at Nasjonalt råd for kvalitet og prioritering 7. juni leverte en innstilling om iverksettelse av et screeningprogram for tarmkreft. Regjeringens svar har vært at de skal se nærmere på det. Vi forventer en fortgang i det arbeidet fra regjeringens side, og at de kan presentere en konklusjon i budsjettforslaget til høsten. I forslaget som vi fremmet i mars, så påpekte vi økende ventetider for diagnostikk og i helsetjenester generelt. Bare i Oslo har ventetidene for offentlig finansiert undersøkelse ved Lab Røntgeninstitutt økt fra 1 til 2 uker i 2007 til opp til 7 uker i 2009. Når folk får høre at de kanskje skal utredes for kreft, så er det viktigste de vil vite er å få et svar om de har kreft eller ikke. Den engstelsen og påvirkningen som det å gå og vente opp til 7 uker før du får gjort de grunnleggende undersøkelsene, er en skikkelig tøff beskjed å få. Og det innebærer ikke minst betydelig fare for at du oppdages for sent, og at du derfor kan oppleve å dø av kreftformen som kunne vært behandlet. Jeg synes det sier ganske mye, når det i forrige uke ble kjent at tidligere Ap-statsråd Karita Bekkemellem hadde valgt sammen med hennes mann å betale seg ut av den offentlige diagnosekøen, og at undersøkelsen viste kreft. Da svarte helse- og omsorgsministeren at det var et enkelttilfelle av at pasienten hadde havnet feil. Det tror jeg er et naivt bilde av hvordan helsevesenet er. Dette hører vi for ofte til at dette er noe enkelttilfelle. Helsetilsynet publiserte i mai i år en rapport om risikobildet av norsk kreftbehandling. Der betegnes altså forsinkelser i diagnostikk på ulike nivåer som den største risikoen for at det skjer svikt som koster pasienters liv og helse. Det er ikke enkelttilfeller, men det er en systematisk svikt. Da må man gjøre noe med det, og dette kommenterer altså ikke regjeringspartiene i denne innstillingen i det hele tatt. Ventetider er også et viktig tema. Jeg ble forbauset når jeg i julen kunne lese i Bergens Tidende at en av journalistene hadde ringt og spurt om hvor lang ventetid det var på kreftbehandling, fordi hun hadde jo oppdaget at det var ventetid på kreftbehandling. Og svaret hun hadde fått hos Helsetilsynet var de ville at de ikke oppga ventetider på kreftbehandling fordi de ikke ville gi inntrykk av at man aksepterte ventetider på kreftbehandling. Virkeligheten forsvinner ikke av at man ikke offentliggjør den. Brukerne oppdager det.
Derfor er det nødvendig også å kunne ha offentliggjøring av ventetidene, sånn at pasienter får et viktig og korrekt informasjon som gir grunnlag for forbedringer i tilbudet, og som gir grunnlag for at valgfriheten vi har gitt til behandling faktisk har et reelt innhold. Jeg håper regjeringspartiene vil snu og støtte vårt forslag i denne saken, for det er en av de viktige tingene som kan bidra til bedre kreftbehandling.